tilbake der. Ja, jeg skal si noe da hvordan det å jobbe i marint miljø, og det gjør jeg på vegne av den marine faggruppa som fyller miljøvariabelrommet der på trinn 3. Der nede. Så det jeg personlig jeg veldig glad i å lage bokser, ha grenser, typer, inndelinger og definisjoner. Det egentlig ikke bare alene fordi jeg sånn sett litt nevrotisk anlagt, men også fordi jeg marinbiolog. Og hvis man synes NIN litt komplisert med masse typer og masse grenser, så jo det ingenting mot hvor komplisert naturen så... Og til forskjell fra for eksempel terrestre systemer, så har jo i marin så har vi ofte sånn dårlig tid. Det mye utstyr, det vanskelig å komme til alle det vannet som i veien, som gjør at det vanskelig å se. Og det varierende værforhold, og vi har ofte ikke så lang tid til å definere hva det vi ser. Og det betyr at å ha klare definisjoner på hvordan verden på en måte inndelt, og hvordan det skal beskrives, hva som grensene, hva som de ulike variablene som definerer typene, og ha liksom klare definisjoner på det, det veldig, veldig, veldig nyttig. Og så det sånn at vi har jo dette typesystemet, men det at vi har også det variabelsystemet gjør at vi på en måte får mulighet til å beskrive ting mye mer detaljert. Og det har jo skjedd kjempemye på den marine delen i denne versjonen. Og fordi det har jo vært veldig, veldig mye vi ikke vet om det marine, som gjør at vi har hatt veldig stor nytte og fortsatt kommer til å ha stor nytte av dette variabelsystemet for å beskrive det vi ser. Så jeg skal si litt om hvordan det å jobbe for oss i det marine miljøet, og med kanskje litt ekstra fokus på dette med variablene. Så, det altså vanskelig med marin kartlegging, og det jo sånn at en forutsetning at vi har et godt typesystem som tilpasset kartlegging, og at det god erfaring med å bruke systemet. Og for marint så har jo ikke det helt vært oppfylt. Det har ikke systemet har ikke vært helt tilpasset marint. Det har blitt mye, mye bedre nå. Vi har fått brakkvann for eksempel som en egen hovedtype som gjør det mye enklere å dekke den delen av naturen som som veldig lite undersøkt. Og så har vi ikke så god erfaring. Vi har ikke jobbet så mye med NIN-kartlegging marint, så vi mangler en del erfaring. Så det vil si at denne revideringen vi har nå, det jo på en måte en strukturell endring og en kraftig forbedring strukturelt, men vi har fortsatt ganske lite erfaring på å bruke systemet skikkelig til fulle. Og vi må jo gjøre ting på litt forskjellige måter, ulike naturtyper, ikke sant? Vi alt fra oppe i litoralbassenger, som relativt enkelt å komme til. Det ligger jo allerede på land, strandzonen også kan vi komme til. Men så har vi jo dyphavet til, som det både dypt, det vanskelig å komme til, så vi må bruke helt ulike metoder som gir ulike utfordringer hva gjelder hvilken kunnskap som tilgjengelig, og på hvilken målestokk, og på hvilken måte, og hva vi klarer å registrere. Så vi arbeider for eksempel ved hjelp av fjernmålingsdata og modeller, alt fra satellittbilder til droner til NGU sitt skip ut og registrerer med sidesøkende sonarer og multistråle ekkolodd. Vi er ute på sjøen i båt eller under vann, da med veldig variabel presisjon. Båter beveger seg, det drag i kabler, det vanskelig å geoposisjonere. Eller så vi på felt i land, og det øverst til høyre der, det vår definisjon av land, det hvis vi kan gå rundt og dermed ha god presisjon på det vi registrerer. Og det da, som sagt, vanskelig værforhold, det bevegelige båter, veldig varierende posisjoneringspresisjon. Det var
i opp ved Hammerfest her om dagen. Hammerfest blir plutselig bare skremblet. Droner faller ned og GPS-er stopper å fungere for noen minutter av gangen. Og det uten at jeg skal liksom gi skylda på noen. Men det gjør det trøblete å kartlegge med ordentlig presisjon. Vi jobber av og til med grove modeller. Når dere snakker om at dere har modeller som grove, så er det ofte veldig detaljerte modeller for oss. Vi har jo begrensninger med hemmeligstemplede data. Det ikke lov å kartlegge norske kysten med særlig høy oppløsning. Og det påvirker vår mulighet til å bruke modeller som en del av kunnskapsgrunnlaget for å dele inn havet og kysten etter miljøforhold. Så, som jeg nevnte da, modeller jo da en vanlig metode brukt. Og feltarbeidet jo ofte den mest arbeidskrevende delen av kartlegging, også marint. Men vi har jo etter hvert fått mye mer digitale data tilgjengelig, som gjør at dette med forarbeidet og bruk av dette for å dele inn vår verden allerede før vi drar ut, det har jo blitt en mye større og viktigere del. Og så det jo sånn at mange av typene mangler jo informasjon om det med strukturerende arter, og det gjør det jo liksom vanskelig å identifisere dem faktisk i felt, fordi du vet ikke hvilke arter som på en måte preger den typen du i. Og da blir jo de gjerne beskrevet da ut fra miljøforholdene, og da kan vi bruke for eksempel modeller vi har på miljøforholdene til å avgrense disse typene i kartfigurer med modeller da, som jo på ulike typer oppløsninger. Alt fra gode data som har blitt frigitt av forsvaret, som kanskje har en meters oppløsning. Dronebilder kan også ha centimeters oppløsning. Til modeller som kanskje har 50 meters rommelig oppløsning, kanskje 150 meters rommelig oppløsning, som en målestokk som dere på land aldri ville drømme å jobbe på i det hele tatt, men som ofte det beste vi kan få ut. Og alt dette her skal kombineres fra fint til grovt for å få ut på en måte noen miljøvariabel rom da, som vi kan avgrense på forhånd. Så vi har gjerne variabel oppløsning og kvalitet, og dette bestemmer jo da hvilken målestokk vi opererer på og hva vi klarer å identifisere. Og det gjør jo at marin gruppe har ikke hatt lang tradisjon for egentlig tenke målestokk sånn som dere gjør på land. Ikke sant? At dere får et oppdrag som i en målestokk, og så gjør dere det på den målestokken, alle glad. Mens vi jo sånn som på en måte, hva har vi av data, hva har vi av muligheter, hva slags presisjon får vi kartlagt ting når vi ute, hva slags datagrunnlag har vi til bånd, og så blir det den målestokken da. Så her et eksempel fra kart jeg har fått fra NGU, som kartverket sitt. Og den viser til venstre her et kart over bunnen med oppløsning 1x1 meter, som ganske bra kart, ser ganske bra hva som her. Og så til høyre så det samme kartet, men med den rommelige oppløsningen som offentlig tilgjengelig i Norge. Så bare for å liksom illustrere at det ikke så lett alltid å identifisere strukturer marint. Jeg sa jo at jeg var satt veldig pris på grenser og bokser og trinn og sånne ting, og jeg så setter veldig pris på variabelsystemet i NIN, og det gir jo muligheten til å beskrive alt vi har. Og for marint, som har mye kunnskap som mangler, og mye av disse her grunntypeboksene som mangler informasjon om karakteriserende arter og som definerer gruppen, så jo det å bruke variabelsystemene for å beskrive videre utrolig nyttig, for kartene jo en forenkling av virkeligheten, uansett hvor mye hva vi gjør, så vil jo det være en forenkling, og det jo primært også fordi vi vil ha en forenkling av virkeligheten. Så, og typeindelingen fanger jo ikke opp alt, ikke marint heller. Så vi vil jo forvente også å få stadig støte på egenskaper som ikke fanget opp.
Så jeg vil bare da nevne denne som kommer ut etter hvert, som den marine faggruppa som holder på med kartlegging, som har prøvd å samle litt kunnskap i et dokument som omhandler dette med kartleggingsmetodikk og beskrivelsen av variablene i henhold til NIN 3.0, med da fokus også på marine bunnsystemer. Og altså, jeg skal begynne å lese dette, men det en oversikt over de ulike variablene som med å definere typene og som, som vi beskriver i felt. Litt hva, hva som definerer dem og en beskrivelse av det, hvordan de kan identifiseres i felt, og hvordan vi kan kanskje identifisere dem og bruke dem ved hjelp av supplerende data på forhånd, kanskje med modeller og kart og slike ting. For det har jo vært snakk om her at, at kartet stemmer noe bedre med virkeligheten. For det og det jo kjempebra. Og så det også sånn, antagelig for alle, det at hvis kartet ikke stemmer med virkeligheten, så hender det at kartet stemmer. Fordi at når vi kommer ut, så det jo ofte øyeblikksbilder vi kartlegger. Ikke sant? Du måler temperatur, og så måler du saltholdighet, eller du måler bølgehøyde. Men det ikke sikkert det den variablen du, og styrken på den som du måler akkurat da, som den som har definert det systemet du ser. Det kan det være noe annet. Ikke sant? Det kanskje det trøkket som står på hele tiden, som med å definere det samfunnet, mens du har kommet kanskje ikke på en representativ bølgehøyde. Og da dette med å bruke supplerende data eller modeller og ulike kart, det kan være faktisk det som gir deg den informasjonen, riktig informasjonen du trenger. Så her vi på en måte jobbe litt med å gå gjennom variabler og hvordan skal de identifiseres i felt og hvordan skal vi, kan vi bruke annen type informasjon for å få best oversikt over de variablene som styrer biomangfoldet og utbredelsen av de typene vi har. Så det var egentlig det jeg skulle si, og så håper vi da i den marine faggruppa at det arbeidet som gjort nå og som kommer ut kan være til hjelp for å gjøre en bedre sammenligning og en mer sammenlignbar kartlegging av marin natur, og at det ikke bare alt for forvirrende. Takk.